Yeah, and welcome to the 7th of December. Hi, hello, how are ya? Vi åpner egentlig kalenderen med en gang. Hei, sånn, nå hopper sånn, nå faller alle da. Ok. Herregud, det bleik her, jeg orker ikke. Perfect! Jeg har vitamin C sheet mask. Den skal jeg bruke etter jeg spiser frokost, helt enkelt. I love sheet mask. So, let's make some breakfast. Jeg må ta ned den dotten her, for den lugger håret mitt. Bare se på Let It Snow-filmen på Netflix. Og jeg gjør ingenting annet. Litt digg, men jeg skal snart laste opp gårdagens... Åh, gud. Gårdagens vlogmas. Jeg har farget bryna mine. Så skal jeg trene i kveld. Kanskje ta sol. Lage middag. Og det er det jeg skal i dag. Heng med. Det er ikke en dritt som skjer nå. En super daftdag. Skulle ikke vært lov, vet du. Au, jeg ser forbanna sinna ut med de farga bryna mine nå. Snart 40 minutter til, ja, eller det er cirka 40 minutter til treningen begynner. Så jeg skal snart skifte, ta pre-workout, og så dra på butikken og kjøpe nesespray. For jeg trenger nesespray. Og så skal jeg bare dra på trening, og så etterpå ta litt solarium. I know I'm a bad, like, influencer or something, but I really need some sun on my face. Jeg ser ut som en mann. Det er en halvtime treningen jeg starter, men jeg tenker egentlig bare kjøre litt. Nei, først så må jeg registrere meg på Mykasa-appen, og så kan jeg kjøre litt. Jeg har ikke noe annet å gjøre, jeg bare er gira på å trene med å få gjort det. Ta med bleik her. Jeg gleder meg til huet i dag også. Å, jeg vil kutte og skrape. Da tenker jeg, vi bare drar på trening. Oh,
øver. Og det var en ekstremt deilig økt egentlig, men jævlig slitsom selvfølgelig. For, altså, crossfit er slitsomt, men jeg elsker det, og nei, det var deilig. Jeg prøvde å filme litt. Jeg vet ikke hvor mye jeg fikk filmet, for det er ekstremt vanskelig å filme liksom en time. Fordi crossfit er jo timer. Du kan jo også dra dit og trene selv, men det gidder ikke jeg. Jeg trenger veileder. Så jeg prøvde i hvert fall å filme som jeg kunne, og jeg vet ikke om liksom kvaliteten eller vinkelen ble bra, men det, altså, jeg tenker det var bedre å få filmet litt enn ingenting. Så de som er der er så snille og sa det var greit at de ble med, så hvis de ble med, hei, håper de ser det her. Dere er veldig flinke, I love you. Så nå står jeg utenfor Brun og Bli, tenkte å ta meg en liten tur i kreftkonteineren. Sorry, det ordet, men jeg klarer jo at det er kreftremkallende og det er dritt, men jeg har ikke tatt sol på flere måneder, jeg tenker. Nei, i dag er dagen, jeg må få litt vitamin C i kroppen. Eller det, jeg vet ikke. Og etterpå så skal jeg ha en liten haul for dere med Idol of Sweden. Jeg har bestilt masse kule dekselige tilbehør, så gleder dere til det. Skal jeg inn og brune meg litt, og så ses vi. Sånn, da hadde jeg tenkt til å vise dere litt deksler og sånt fra Idol of Sweden. Yes, me. Jeg har sagt det her før, men jeg trodde dere visste det, men ja, jeg sier det igjen. Idol of Sweden, altså jeg eide to deksler før samarbeidet med de, og det var rett og slett de to dekselene jeg hadde til telefonen min, for å være helt ærlig. Så jeg takket ja til Idol of Sweden på grunn av at jeg bruker det uansett. Om det er egne penger eller sponsor, så hadde jeg brukt det uansett. Og jeg er veldig fornøyd med kvaliteten på det, og til og med pappa, som dere så i den videoen med pappa, han har jo også bestilt, og han elsker dekselene. Så det første dekselet jeg skal vise er dette her. Altså fy, det er det jeg har på telefonen nå. Det er sykt fint. Jeg vet ikke om dere får den. Helvete, det der skjer hver vlogg. Jeg vet ikke om du får med, men det er liksom litt sånn lilla, gull. Jeg elsker sånn som ser ut som stein, og som bare, åh, masse farger. Og det er i samarbeid med Hannalicious. Og så har jeg bestilt meg sånn IQ Charger. Sånn wireless charger. Og den, jeg mener du la, altså, det visste ikke jeg før jeg så på Bianca sin vlogg, for jeg har ikke lest det ordentlig. Men du kan la den opp. Så du trenger ikke å lade den med den her. Og jeg valgte bare sånn svart med litt sånn gull og rødt-aktig. Jeg elsker det, fy faen. Åh, den ser så bra ut, og den kan liksom, tenk deg at den kan bare ligge på nattbordet ditt. For det er da jeg hadde brukt å lade den mest, der når jeg sover i så fall. Men den passer i hvert fall sykt fint inn. Du kan bare legge den liksom rett ned, og så ser det bra ut. Og så har jeg enda et sånt stein-aktig deksel, som ser sånn her ut. Oh my god, bare det her er mer blått med litt gull, og den er bare sykt fin, og jeg synes det, jeg bare får sånn ro i sjela med masse farger som passer sammen, som er stein. Jeg blir sånn. Så det er ganske likt det jeg har på, bortsett fra at det her er litt mer hvit, lysere og ikke så crazy på en måte. Det er litt mer roligere. Minner meg litt om sånn skyer eller en foss. Og så har jeg enda et deksel som i samarbeid med Hanna. Licious. Og det her er altså så fint. Det er en jeg vet ikke, det bare minner meg om en blomst med krystall. Lyserosa, jeg elsker lilla, rosa, blått, alle de fargene der. Og så står det underskriften hennes her, og det er bare sykt fint, og det kan du liksom, det som er så bra med de er det at jeg bruker jo de her året rundt, selv om det er noen som er litt mer sånn julebord, og det skal jeg vise dere snart, jeg har det sånn. Og så har jeg enda et steindeksel. Jeg tror den her heter Outer Space. Kanskje en stein fra en meteorstein, jeg vet ikke. Men jeg synes også denne var knallfin. Jeg vet ikke hva det er, men jeg har aldri eid masse mobildeksel før. Eller jo, når jeg var sånn, ikke noe 7. klasse, 8. klasse, 9. klasse, bestilte jeg alltid masse deksler på eBay. Og jeg var sånn, new deksel every day. Fy søren, når man liksom putter på et nytt deksel på telefon, tar bilder i speilet, så får man helt ny sånn. Og så når man legger den ned, så er det sånn, oh, is this my phone? This is so extra, you know? Og så det siste her har jeg ikke åpnet. Den ligger i en fancy box. Fordi, det her er fest season. Nå er det glitter season, you know? Og det her er altså det perfekte deksel til julaften og jul og nyttårsaften og alt. Og denne finnes jo i forskjellige farger også, men jeg synes at rød passer jul. Og det som jeg liker er det at det glitterer her. Det smitter liksom ikke over. Det glitterer her. Oh my god. Så hvis dere har lyst til å bestille noe fra Idol of Sweden, de har ekstremt mye forskjellig, så kan dere bruke koden min som står her, så får du avslag. Annet enn det, så tenkte jeg at nå skal jeg legge meg, så vi ses egentlig i morgen. Er det bare god natt og hoppe i køya for min del, og så ses vi i morgen. Bye.